have arrived in Khorne's bloody realm. Before us stands the Brass Citadel, where the Blood God's gatekeeper stands guard. We must call out the fiend and slay him. He rallies his demons for a last desperate defense. Vanquish them with ice and steel. This is the ruined fort, defended by Khorne's lesser thralls. Wipe them out and capture the Icon of Ruin. This will give me a foothold and grant us supplies to reinforce for the struggle ahead. Det var en gang da Creative Assembly var utelukkende kjent for å lage de største historiske strategispillene. Siden 2016 har dette endret seg noe, for etter å ha begynt med Warhammer-serien enorme fantasy-spill også blitt studiots kjennetegn. Nå nærmer imidlertid slutten seg for Warhammer-sagaen med Total War Warhammer 3, som lover å bli det største og tøffeste i den enorme serien. I den anledning har vi fått testet det helt nye kampkonseptet Survival Battle, som gjør noe Total War-kamper aldri har gjort før. Lar oss bygge forsvarsverk på slagmarken. Warhammer 3 ikke akkurat tvetydig om hvor det man befinner seg, innen man entrer The Realm of Chaos, kaosverdenen. For her det flammer, enorme tårn og ufyselige monstre hvorenn man ser. Og kontrasten stor til Kislev-fraksjonen, som den eneste vi fikk prøve oss på i denne demoen. Kislev, ledet av Tsarina Katarina, et land tungt basert på slaviske folkeslag, og kunne like gjerne blitt kalt Fantasirussland. Her soldatene tungt utrustede, godt bekledde folk, og deres bakgrunn som et nordlig land gjøres ekstra godt kjent av at Katarina fullt utrustet med isbasert magi. Så hvorfor befinner vi oss i kaoslandet? Det har seg nemlig slik at kaosmonstrene invaderer verden gjennom disse portene, og ved å gå til motangrep har menneskene en reell sjanse til å forsvare seg. Derfor kontrollerer vi isdronningen og hennes tappre tropper i dette landskapet som minner mer enn bare litt om det korrupte landskapet i Mordor, men kampen Katarina står overfor ikke lik noen annen kamp Total War-serien har gitt oss tidligere. Dette en survival battle, en overlevelseskamp, hvor angriperen, deg, må kjempe gjennom forskjellige stadier på samme kampkart, og okkupere flaggsoner som åpner helt nye muligheter. Slagene vi vant med i Total War går gjerne gjennom det vi kan kalle organiske stadier. Man møter hverandre på slagmarken, kjemper, bueskyttere fyrer av, kavalleriet stormer inn, og seierherren måker ned de flyktende fiendene. Dette endrer seg totalt i en survival battle. Her entrer vi med en bestemt hær, i alle fall i kampen vi kjempet, og første stadie går ut på å knuse fiendens første enheter mens man nærmer seg landets yttermur. Her må man eie en kommandozone, som etter å ha tatt over den, åpner murens port og lar deg komme deg videre til neste kampstadie. Det som skjer nå ganske kult, i det minste konseptuelt. For når du endelig kontrollerer et område, må du forsvare det mot en viss mengde kaosfiender før du får full kontroll. Dette gjør denne til nå relativt normale kampen, til et overlev mot bølger av fiendeslag, eller til og med noe som minner om tårnforsvar, Tower Defense. Og grunnen til dette at man kan reise pil- og magitårn, samt forskjellige typer murer som enten holder fienden helt ute, eller lar dine egne soldater løpe opp og skytte piler ned på fienden. I tillegg kan man få sårt tiltrengt frist blod til slagmarken ved å rekruttere unike soldater som entrer kaosverdenen gjennom egne spesielle portaler, som til enhver tid kan bety forskjellen på frem- og motgang. Tårnene og soldatene rekrutteres ved å bruke en slags valutaressurs som du tilegner deg ved å slakte fiender, så her gjelder det å kvitte seg med så mange som mulig, til og med de som løper fra deg. Da kommer de desidert kuleste enhetene du har å spille på godt med. De bevingede husarene som fullstendig overkjører de fleste av fiendenes ordinære enheter, men det ikke bare kavalleriet som imponerer. Kislev har soldater som bærer på sverdgevær, gode bueskyttere du trenger for å effektivt bemanne murene, kule isbjørnryttere ulik noe du har sett før, hva med en eneste stor avatar-isbjørn som kan tippe vektskålen i din favør? I tillegg har vi Katarina selv, som viktig at du bruker taktisk til å både forbedre dine egne soldater, men som også kan desimere horder av fiender med ett og samme angrep. Det som kult å se hvor bra kampene flyter, og etter to timer med spilling det veldig lite å klage på med tanke på den kunstige intelligensen. Men fienden har også overraskelse i hjerme. Survival battle-konseptet foregår ved tre stadier, der de to første relativt like, mens den tredje den klart vanskeligste, avhengig av hvor godt du har oppspart valuta, og hvor bra du har tatt vare på soldatene dine. På den siste du kunne nemlig opp sjefsfiender du ikke har sett maken til tidligere, og som krever en enorm slagkraft for å slå helt ned.
Det er likevel ikke bare en ren fremadmarsj frem til neste stadie og å si farvel til åpningsområdet, for fiender strømmer til gjennomgående i løpet av kampen. Så her er det viktig at man passer på foran så vel som bak, og lar en liten del av hæren din bli igjen, for ikke å miste tilgang til forsvarstårn og enheter, noe du faktisk gjør hvis du skulle miste kontrollsonene du har tatt over tidligere. Hele greia med survival battles er at de får Total War-kamper til å minne litt om samtidsstrategi, hvor man ikke bare kjemper, men også bygger og rekrutterer direkte på slagmarken. Sånn sett er dette et helt nytt konsept i Total War, hvor man tidligere bare har kunnet benytte seg av det som allerede finnes på kartet. Derfor er det ganske kult at man nå får mulighet til å gjøre så mye mer, og som har potensial til å gjøre kampene vi kjenner så godt, noe mer dynamisk. Likevel føler jeg konseptet kunne bli tatt enda litt lenger, for akkurat nå foretrekker jeg nok de vanlige slagene. Jeg skulle nemlig sett at forsvarsverkene man reiste føltes litt mer evigvarende og mer integralt til området. For slik det er nå, ødelegges tårn og mure ganske kjapt, som får forsvarsverkene til å virke litt mer arkade og trivielt enn det jeg skulle ønske. Men konseptet er likevel tøft, og kanskje kan dette konseptet videreutvikles til å bli enda dypere i fremtiden. Så langt har vi ikke sett noe fra Warhammer 3s nye kampanjekart, eller hvordan hovedkampanjene kommer til å se ut, men hvis ambisjonene fra Survival Battle er noen pekepinn, kommer dette til å bli en herlig avslutning på fantasy-serien. Enhetene beveger seg nydelig, kavalleriangrep er dødelig, og overlevelseskampene skiller seg definitivt fra de ordinære slagmarkene vi kjenner så godt. Med noe oppdatert grafikk, nye systemer og et helt nytt område, er jeg nok enda mer spent på Warhammer 3 enn det jeg var på forgjengeren. For mer om Warhammer 3, sjekk gamer.no. Brave Kislevites, we stand triumphant. But Khorne is not the only dark god with a realm in this accursed place. The battle is won, but the war goes on. Come, we must continue our search for what is lost.